En riktig god mandag og velkommen til Økonominyhetene. Vi håper starten på uken ikke er alt for blå, men vi er uansett veldig glad for at du er med oss i det vi entrer den siste uken av januar. Kalenderen viser 29. i årets første måned, og på listen over overskrifter så kan vi nevne at SAS har fått en stor kontrakt med norske helsevesenet. Ryanair er ute med sine tall. Boeings Max 9 er tilbake i luften, og uroen i Midtøsten og Rødehavet den fortsetter å prege markedet, og den kinesiske eiendomsutvikleren Evergrande er beordret av oppløst av en domstol i Hong Kong. Vi skal diskutere hva som skjer i markedet med Trygve straks. Jeg tenkte bare å nevne at vi har lagt bak oss en uke da, der hovedindeksen steg 1,2%. Wall Street endte også opp for uken med sterke BNP-tall fra USA, med en vekst da i fjor på over 3%. Både S&P og Nasdaq falt litt fredag riktig nok, med en svak positiv Dow Jones Industrial Average, men likevel da opp for uken, og futuresene peker også noe opp nå før mandagens handel er i gang. Mest opp for Nasdaq får vi ta med. Hovedindeksen er hjemme, startet opp 0,5% på det meste, men ligger ned nå rundt 0,2, da surnet i Europa også, og nå er det omtrent bare København-børsen som er i pluss hvis vi titter på oversikten over de store indeksene. Brenten har også mistet høyde nå, oljeprisen ligger nå nede 0,75 til 82,60 i spotmarkedet. Vi snuste jo på hele $85 fatet tidligere, så vi også tar med da at Jon Fredriksens oljeserviceselskap Archer endte fredag ned snarere 4% etter å ha oppdatert investorene på det de selv beskrev som et rekordkvartal inn mot slutten av 2023. Nå har aksjen snudd kraftig, og den ligger opp nesten 14% på Oslo Børs nå. Analytiker Bård Josef i Pareto mener Archer er en doblingskandidat. Slamselskapet Cambi har signert det selskapet omtaler som en vesentlig stor kontrakt for levering av systemer til vannbehandling i Honolulu på Hawaii, og det sender aksjen opp litt over 4% i dag. Og så er det nyheter fra luften, i tillegg til at Boeings Max 9-fly er tilbake i luften, både hos United og Alaska Airlines i løpet av helgen, etter at man da fikk stramme til og sjekket disse boltene som løsnet på denne døren som erstattet nødutgangen bak på noen av flyene. Så er også Ryanair ute med tall. Sjefen der, Michael O'Leary, sier at han gjerne tar over ordrene på de kommende Max 10-flyene fra Boeing fra andre misfornøyde kunder, og han gikk rett i strupen på United-sjefens uttalelse fra forrige uke. Ryanair Carfall selv viste da til et resultat etter skatt i sitt tredje kvartal, som endte da 31. desember på 15 millioner euro, ned fra 211, og denne kraftige nedgangen skylder de da på en økning i drivstoffkostnadene på 35%. De peker samtidig på at både billettinntekter og trafikken ligger over sitt tredje kvartal da året før. Så får vi også ta med at de melder om litt tynnere marginer og priser i jule- og nyttårstrafikken enn de selv hadde ventet, og da skylder på denne krigen de har med en del av disse online bookingselskapene. Men det er jo da likevel det motsatte av det vi så Norwegian mellom forrige uke, da de kom med et positivt resultatvarsel. Mye grunnet bedre juletrafikk enn de hadde ventet på. Ellers så får jeg også bare nevne at før vi kjører videre, så vil jeg bare si at hvis du ikke rekker å se denne sendingen, så kan du også høre den og søke opp Økonominyhetene på Spotify, Apple Podcast, eller gå inn på FI-podcast. Og med en oljepris nå på 82,31 skal jeg si velkommen og god mandag til deg, Trygve Hegnar. Trygve, over 80 er vel noe mange oljetopper har gått og hoppet på? Ja, men det er en ganske morsom situasjon, og litt klassisk situasjon vi nå har, fordi at det er angrepene i Rødehavet, de fortsetter. Ja. Houthi-militsen, den går løs på skip. Det har også sagt at de har angrepet et russisk skip, eller et skip med russisk olje. Det er ikke bra. Og så har det også vært angrep i Gulfen på noen skip, eller de har prøvd å angripe. Så vi har stadig flere steder hvor da, på en måte, da det angriper skip som er i internasjonal fart. Og normalt så betyr det at folk blir engstelige for at tilbudssiden kommer. Altså, man kan tenke seg det at liksom man blir avskåret fra å ta olje gjennom Gulfen. Det er jo ikke bra. Man kan også tenke seg at man ikke får olje gjennom Rødehavet og Suezkanalen. Det er heller ikke bra. Selv om det er ikke særlig store skip som pleier å gå der. Men bare tanken på at man blir kuttet ut når det gjelder tilbudssiden, gjør at prisen går opp. For da tenker folk, mange aktører tenker at nå må jeg fylle på med olje så lenge jeg kan. Det kan bli riktig ille, ikke sant, hvis oljeprisen går over $100 på fat eller mer. Så da, liksom man fyller opp lagrene, fyller opp skivene og seiler av gårde så fort man kan, og da går prisen opp selvfølgelig. Og det vi ser der, det er at kursen på de store oljeaksjene i dag, altså enten det er Aker BP eller Equinor, det er nesten ikke noen økning i det hele tatt, det er bitte litt grann. For det er i lengre perspektiv, så tenker man at liksom det er tilbudssiden er for stor i forhold til etterspørsel, slik at oljeselskapene og oljeserviceselskapene ligger litt dårligere for tiden. Og så kommer da disse krigsgreiene på toppen og forandrer bildet litt. Men det hovedinntrykket mitt er nå det at liksom oljeselskapene og andre
som de tenker at, liksom, at det er faktisk skummelt for oljeprisen, den kommer til å falle, og så får det sparket opp fordi man da har krigshandlingene. Og så vet man jo ikke hvor lenge krigshandlingene vil vare, hvor mange skip som vil bli truffet, kommer de i brann, kan de synke, eller hva kan skje i Rødehavet. Og hvis det skjer, så går oljeprisen videre opp. Så det er vanskelig å si hvor dette går. Ja. Ja, for jeg så Frontline mest omsatt i dag opp ja, nesten 2,5%. Ja, men det er et veldig godt poeng, for det er også en klassisk situasjon. Altså, man er redd for at det skal bli vanskelig å få tak i olje, prisen går opp, ikke sant? For å få den olje man kjøper til nye markeder eller vekk, så må man liksom ha tankskip, så man da bestiller tankskip så mye man kan, for å fylle det opp så fort man kan, til den prisen man kan få, fordi man er redd for at raten blir høyere senere, og at prisen blir høyere senere, slik at det er en sånn redningsaksjon for å passe på at man ikke blir helt skutt hvis det går helt galt i denne krigen som er der nå. Ja, Hafnia produkttankrederiet også opp 1,4%, mye omsatt i år, så det er jo tydelig, det fraktet vel nafta, dette skipet opererte av Trafigura, så jeg med da, russiske oljeprodukter ja. I praksis som ble truffet. Ja, det er ikke bra. De har jo fått seil gjennom relativt ja. Skjermet tidligere. Ja, men det fundamentalt er at, slik jeg ser det da, det er at oljeprisen på det egentlig skulle vært svekket. Og så har vi en krigssituasjon som er ganske stygg. Og så vet vi jo ikke hvordan da USA vil svare på det. De meldingene kom om at amerikanere var drept i Jordan. Jeg vet ikke hva de gjorde der, jeg vet ikke hvorfor de ble skutt heller, eller hvor drept. Men det var jo noen droneangrep. Iran sa de hadde ikke noe med det å gjøre, men det pleier de vel å si. Ja. Men Biden sier at det skal vi hevne. Så hvis de da sender da noen raketter inn i Yemen eller i Jordan, hvor det måtte være, eller da kanskje på den syriske grensen, eller liksom på grensen mellom Israel og styrkene i Libanon. Altså det er mange steder hvor du kan få mye mer, større angrep og farligere angrep. Så Midtøsten-krisen kan jo spre seg ganske kraftig da. Så jeg synes det er litt skummelt, men bottom line, det er skummelt, ja, men oljeprisen stiger. Ja. Det... Men ikke tro at det varer. Nei, det er det da. Vi får tilbudssiden er god. Tilbudssiden ja. Er veldig god. Så hvis ikke forbruket kommer mye opp. Men apropos da, det er jo da mange følger med på Kina. For ja. Hvor mye etterspørsel blir etter olje. Nå har vi sett, som Paul ringer om så her i morges, dette eiendomskonsernet Evergrande, som vi har gått og ventet på, kanskje skulle klappe sammen. Nå ser det ut som det skjer etter ordre fra en dommer i Hongkong. Ja, så han sier at han har liksom spådet i 10 år. Han er veldig god, så det er sikkert noe i det, selv om han kanskje overdriver litt grann. Men det er jo et av verdens største eiendomsselskaper, da, som da på en måte hanglet seg godt i mer enn 10 år. Og de har bygget og bygget og bygget, og tomme leiligheter overalt, tomme blokker overalt. Og Ringholms gode eksempel er det at hvis man liksom vandrer rundt om natta, rundt i Beijing og andre steder, så ser man da blokker etter blokker etter blokker hvor det ikke er noe lys. Så det er leiligheter som er bygget, og blokker som er bygget, hvor det ikke er noen leietager og ikke eiere. Og dette holder på i lange, lange tider, så har dette selskapet også blitt involvert seg i ting utenom eiendomsbransjen. Og nå har de da liksom en gjeld på 3500 milliarder kroner. Det er liksom den største konkursen da etter Lehman Brothers i sin tid. Så dette er en kjempekonkurs, og hva dette ender med, aner vi jo ikke. Men... Og aksjekursen er 99%. Ja, og dommerne har bare sagt at dette går bare ikke lenger. Nå må de slutte, og da må de få en reorganisering eller en rent konkurs. Og hva som skjer etterpå vet man ikke, men de trenger åpenbart veldig mye penger. Et selskap på den størrelsen som da går over ende trenger utrolig mye penger fra staten eller fra andre for å drive videre. Og det kan gå på bekostning av andre industrier og andre områder som er viktig å satse på i Kina. Ja. Og Kinas satsing kan gå utover oss. Vi får jo se, vi har jo hørt fra tørrlastfolk at nei da, det surrer og går og ting ser bra ut, men det er jo andre tegn hvor det ser litt mørkere ut da. Ja, noen kan si det, men det skyldes jo nettopp til at en del skip går om av Afrika. Ja. Altså de som da har 2 eller 3 uker lengre seilingstid på grunn av at de ikke kommer gjennom Rødehavet eller Suezkanalen, eller er redde for å ikke komme gjennom, de er klart at da har man brukt for mer tonnasje når man da skal bruke 3 uker mer tid. Men hvis da på en måte det er altså det at hvis man slipper å gå rundt da, hvis det ikke blir flere angrep i Rødehavet, og hvis det ikke bla bla bla, så vil det da etterspørselen til tørrlast gå kraftig ned. Så nå er det kunstig oppe, fordi man da må gå rundt Afrikas håb. Kunstig. Vi ser jo kineserne mekke litt på støtteordninger for aksjemarked, og ikke kapitalkrav bankene skal ha. Ja, i Kina, ja. Ja. Ja, resultatet vet vi ikke, men det kommer til å bli tøft. Ja. Det var ikke noe gøy med Lehman Brothers heller. Nei, det var det alldeles ikke, i hvert fall ikke hva som skjedde etterpå. Har du ført noe med på denne oljemyggen Questair bort til Canada, som gikk som en kule her på fredag, opp litt over 50% på litt domstol, kjennes som at jo, de kan fortsette virksomheten sin, men denne regionen av Canada og Quebec vil jo ikke ha noe gassutvinning, da, uansett hvor mye Questair sitter på gass der borte. Nei, jeg kan ikke noe altså, av de siste nyhetene. Jeg har bare fulgt i flere år, og da har vi sett det at det selskapet har gått opp og ned. Alt avhengig av om det har fått lov til å drive eller ikke drive.
myndighetene griper inn, ikke griper inn, det er utenfor min kontroll, og det har jeg ikke en peiling på. High risk case, jeg ser den. Ja, det vil jeg ikke bruke 5 øre på. Stiger 16% til i dag, så her er det noen som har det gøy i hvert fall, med store stigninger. Er du spent for Jerome Powell skal på podiet her på onsdag med rentemøte i USA da? Det var jo rentemøter i Frankfurt og Oslo forrige torsdag. Ja, altså vi fikk jo uendret rente. Det var som ventet etter min mening. Noen hadde trodd at man skulle senke den. Det var bare tull. Og så er det da en veldig interessant debatt da, eller diskusjon da blant fagfolk om hva som skulle skje i USA. Og de som er veldig optimistiske, det er med at Fed vil senke renten litt grann, for det får enda større fart på økonomien, men de har jo veldig lav ledighet, og prisveksten er tilfredsstillende. Altså, alt er i grunn ganske bra i USA for tiden. Så jeg kan liksom ikke tenke på at de senker renten nå. Men spørsmålet er om de vil øke den, eller gi signal om at de vil øke den siden. Og det er da slik at hvis da renten blir senket i USA, hvis det skulle skje, samtidig med at den holdes uendret eller øker i Norge, så vil det påvirkes, tror jeg, i valutakursen dollar-kroner. Det vil si at dollarkursen kan svekke seg, og kronekursen styrker seg, gitt av de forholdsene jeg sa nå. 10,44 legger vi på nå på dollaren. Ja. Så nå ser det ut som markedet tror egentlig det at kanskje man senker renten i USA, og beholder den, eller øker den i Norge, og det styrker da liksom de norske kroner litt. Men dette er utrolig, der sitter millioner av eksperter og diskuterer, og det kommer prognoser om hva som skjer denne uka. Men jeg tror ganske sterkt at de ikke kommer til å senke renten, det vil de ikke. Spørsmålet er jo hva de signaliserer om, hvis de signaliserer om renteøkning, da tror jeg det skal bli moro å følge med på markedet, for alle går rundt og håper på, hva var det Harald Magnus Andreasen sa, først var det priset inn 6 rentekutt i år, så var det 5, og så var det 4, og jeg tror han mente at vi var nede i innpriset nå på 3, var det det, men uansett. Det er jo en forventning om at rentenivået skal ned, så hvis det ikke skjer, så skjer det saker og ting. Jeg tipper at Fed-sjefen vil si noe sånn som at man kan ikke utelukke at renten kan bli slått opp hvis den økonomiske situasjonen tilsier det. Man kan ikke utelukke det for å holde liksom valutaspekulanten igjen, så kan han si akkurat det. Og så må man da spekke på hva det blir. Men altså, stort sett er det nå at hele verden snakker om at rentene kommer ned, at det er en sånn soft landing. Og så har det vist seg at de fleste har tatt feil. Det går ikke så fort, det går ikke så raskt, og renten blir ikke satt ned som man trodde. Og kanskje, som de begynte å spekulere, kanskje den blir liggende flatt, eller øker til og med på slutten av året, eller begynner som 25. Ja. Så det er temmelig vanskelig og usikkert. Jeg vil ikke ta sparepengene mine og satset på en eller annen på for utvikling i USA akkurat nå, det vil jeg ikke gjort. Men vi har sett at den lange renten har faktisk vært ganske kraftig opp i det siste. Det var det jeg skulle til å si. Vi var jo på 5 nesten, eller vi touchet vel så vidt 5 i oktober, så var den ned til, jeg tror vi var ned i 3,88 eller noe sånt på det laveste. Nå er vi på 4, nesten 10,409, litt ned i dag da. Men likevel, det er jo store svingninger i et rentemarked som ikke er vant til sånt. Det er det, men det som er overraskelsen nå, det er at økonomien i USA er ganske mye bedre enn mange trodde. Og da kan man liksom ikke, man kan fyre opp da, sette renten ned og få enda mer fart på det, men det, jeg tror det er usannsynlig. Ja. Vi vokser over 3%, vi får jobbtall, kalenderen er jo fylt med mye spennende en uke, vi får jobbtall på fredag, så da får vi jo se Jeromes uttalser i konteksten på fredag, da, opp mot av hva disse jobbtallene, sysselsettingstallene faktisk virker, viser. Jevnt og trutt, bra med vekst. God vekst, soft landing, sier jeg. Ja. I hvert fall ser det sånn ut på inflasjonstallene. Vi får jo tall fra Apple og masse andre, DNB, Alphabet, Microsoft. Ja. Ja. Så blir det nok å følge med på. Ja, og så er det tech-selskapene som går der borte. Men en annen ting, tech-selskapene, så var det meldingen om at Tesla, de har jo produksjon i Tyskland. Ja, utenfor Berlin. Giga Berlin, eller hva det heter. Giga-fabrikken, ja, de skal stoppe produksjonen i 2-3 uker, fordi de ikke får da detaljene, altså leverandørkjeden gjennom Rødehavet og Suez, er dårlig. Så de får ikke de delene, da, eller mekanismene de trenger for å produsere Tesla-bilene. Det er jo ganske skummelt, da. Og i tillegg så har da Tesla tidligere kommet med utsagn om at prisen skal senkes ganske kraftig, for de vil ikke la seg utkonkurrere av kinesiske biler. Og Elon Musk sier det at kinesiske biler er rå og gode, de er flinke, det koster mindre å produsere dem, og vi er nødt til å konkurrere, og vi kommer til å sette ned prisen. Det var på fredag, og nå kom meldingen i dag om at de da skal stenge fabrikken i Tyskland noen uker. Det er ikke bra. Nei. Det er ikke en god melding. Det er litt som sist en båt lå på tvers i Suezkanalen, så slet jo XXL med å få inn syklene sine, men det viser jo noe av det samme. Det er det samme. At hvor viktig den kanalen er. Hvis det er sant, da, hvis det ikke er påskudd for noe annet, men han sier altså, da, det skyldes at det ikke fordeler, vi må stenge fabrikken. Ja. Men de har jo vært ganske tydelige, hvis du leser kvartalsrapporten, om at 2024 blir ikke like artig som de tidligere årene. Nå vil de ikke si noe om hva leveransemålet er i år. De leverte jo 1,8 biler i fjor. Det spekuleres jo om de kanskje klarer å nå 2,2 millioner, men de har sluttet å guide selv. Ja, og så har det vært stygge kursfall. Stygge kursfall var vel ned 14% nesten forrige uke. Ja, det er veldig mye da, et sånt selskap.
Så de er vel snart ute av det gode selskapet i Magnificent Seven. Men han var jo Elon ganske klar på at uten tollmurer så overlever ikke vestlig bilindustri. Nei. I USA er det jo ganske harde tollmurer på elbiler, med krav til batteriene må være lave til Nord-Amerika og ditten og datten. Veldig skjønt. Det er det ikke i Europa på den måten. Nei da. Det kommer kanskje. Kanskje, jeg er ikke sikker, men jeg tror det skal mye til. Altså, hvis Tyskland begynner med tollbarrierer, så vil andre land stenge tyske biler ute i de landene, så det er ting henger sammen. Ja, vi ser, EU har jo begynt å true med en prosess, og det likte kineserne veldig dårlig. Så får vi se. Men foreløpig kommer det jo både kinesiske produserte BMW-er og Polestar-biler, og ikke minst BYD, Build Your Dreams, som jo har passert Tesla i størrelse i antall produserte biler. Ja. Som, konkurransen når det gjelder elbiler, den er kjempehard. Konkurransen på batterier er også kjempehard. Og, det har du vet ikke om du har fått med deg det, Marius, men at næringsministeren var på Mo i Rana forleden, enten han var der i dag eller på fredag eller sånn, og sa da til alle de som er der oppe, hvor de har kommet halvveis i gang med en ny fabrikk, sånn batterifabrikk, hvor han sa at staten kommer ikke til å bidra med mer penger til bygging av produksjonslokaler og produksjon. Vi noterte oss den. Jeg vet ikke om han ble tatt imot på kake eller fakler eller høygafler. Ja, han fikk kanskje kake når han kom, og så fikk han bankt han. Høygafler på vei ut? Ja, det kan være. Full sal. Vi går i hvert fall fortsatt og venter, for det er jo ikke så at Freier, apropos, da, har sikret seg finansiering i USA, så vi får jo følge med om de faktisk klarer det eller ikke, da. Ellers så blir det jo ikke noen ting. Nei, da blir det jo hverken Mo i Rana eller Georgia. Så nå har de fått nei i Norge, ja. Næringsdepartementet, de får ikke noen ting. Det er jo bra at de gjør det, sier det. Og hvis da de tiltaksordningene som har blitt antydet i USA, hvis de faller bort, så er det skummelt. Da er det bare ledelsen som har tatt penger og styre. Ja, ikke bare det, men det blir, man kan jo få inntrykk av at nå bare flytter de til USA og setter i gang der, men de har ikke finansiering. Hvis du leser børsmeldingen, ja. Så er det ikke finansiering på plass i Georgia, altså. Neida. De er i dialog, som de skriver. Men vi må håpe at Biden holder igjen. Det er ikke noen investorer som har Biden signert. Biden må holde igjen. Selv med Bidens ordninger. Ja. Supert, Trygve. Takk skal du ha. Jeg tenkte bare å si da at kollega Stein Ove Haugen, vi nevnte jo Questair, han skal ta for seg da den aksjen som gikk som en kule forrige uke og fortsetter å gå som en kule i dag. Bare se her. Nå skal vi teknisk analyse av Questair, og her er det både mye tro, håp og kjærlighet. Kanskje mest håp. Vi kan se her. Aksjen den har typisk vært en aksje som har steget flere hundre prosent, og så har den falt 70-80-90%. Og det har skjedd med ujevne mellomrom, og vi ser det nå igjen. Vi kan ta tilbake her, tilbake i 2022, så var aksjen oppe i 2,95. Så falt den 70-80-90%. Og så har vi hatt oppganger underveis, som vi ser her. Og hver gang RSI er oppe i over 70, opp mot 80-90, så får vi en kraftig korreksjon i aksjen. Ser det her, vi ser det her. Opp og så ned, så har vi en liten en her, høyt opp igjen her, på 2,45 kr. Ned igjen, ny oppgang, ser RSI, hver gang så kommer den opp i et overkjøpt område, og så får vi en ny korreksjon. Og det vi nå ser er at aksjen da har, i løpet av to dager, så har den mer enn doblet seg. I dag har den vært opp over 30% til 2,68 kr på det høyeste, oppi her, på vei opp mot 2,95 kanskje. Men så korrigerer den litt tilbake, og vi ser også at RSI, som da speiler stigningstakten, eller sier litt om hvordan stigningstakten utvikler seg, den er da kraftig overkjøpt igjen, opp mot 90. Og når RSI kommer opp i de nivåene her, så kommer det gjerne en korreksjon. I så fall så er det teknisk støtte her i første omgang på 2,35, så har vi på 2,21, 2,09, 1,96, før det sterkeste tekniske støtteområdet kommer her på rundt 1,77. Og som jeg har sagt, når RSI er kraftig oppi 90 rundt de områdene, overkjøpt, så kommer det ofte en korreksjon på 70-80-90% igjen. Det trenger ikke skje den gangen her, men man skal ikke utelukke at det kan skje. Og da, bare for å runde av sendingen, så tenkte jeg bare å ta med da at vi har jo da Archer som er opp en nesten 14% på Oslo Børs nå, Questair som Stein Ove snakket om, opp litt over 14%, så det ser ut til å bli en veldig hyggelig da to dager for de som har investert i oljemyggen som da sitter på en stor gassforekomst i Quebec i Canada. Shippingindeksen på Oslo Børs opp en halv drøy, 0,5% nå. Mye uro i shippingmarkedet tilknyttet situasjonen i Rødehavet og alle de andre tingene som vi var inne om med Trygve, som skjer i Midtøsten om dagen. En ting er jo da angrepet på disse amerikanske soldatene i Jordan, men vi har jo også Irak som helst gjerne skulle sett at amerikanerne forlot landet. Vi har jo da Frontline på topp, mest omsatt, men økningen da på 2,5% på kursen nå, ligger godt over Equinor og Vår Energi som følger den etter. Equinor ligger opp en 0,6, men Vår Energi ligger faktisk opp nesten, eller en hårdt spredd under 3%, får jeg si. Og så har vi da Hafnia, produkttankrederiet som har vært populær lenge, ligger også nesten på pallplass, opp 1,9% nå, men omsett
omsetning på 143 millioner kroner, etterfulgt da av DNB, ned 1,4%. Konsernsjef Kjerstin Bråten og finansdirektør Ida Lerner kom jo da med kvartalsrapporten denne uken, og så er det da Questair, som åpenbart også har fått mange traders interesse nå med denne kjennelsen fra Quebec som kom da sist fredag. De ligger faktisk foran Aker BP og Yara på mest omsatte listene. Så tenkte jeg bare også nevne Norwegian da, som etter Ryanairs kvartalsrapport ligger ned 0,5%. Vi kan jo da bare også slå opp kjapt i Ryanair, som ligger opp en snau, ja, 0,7. Så det er, ja, litt veldig mye å ta i å si en snau prosent kanskje, men opp 0,7 ligger i hvert fall nå etter kvartalsrapporten der i går, hvor vi altså så en kutt i guidingen da for deres siste kvartal i kalenderåret, i regnskapsåret, 2024 kalenderåret. Det endte jo 31.12. da med tredje kvartal. Nordsjøoljen ligger på 82,44 nå. Vi har jo sett nesten 84, men nå er det altså 82,5 dollar omtrent som gjelder, ned en snau prosent. Hovedindeksen har jo faktisk vært over 1300 poeng i dag, 1377 for å være helt presis, rett over 1300 altså. 1293 ligger vi på nå, så vidt i minus, så vi ser hvor dagen ender. I hvert fall rundt oss i Europa så er det egentlig bare Københavnsbørsen som er i pluss. Ellers er det svagt rødt jevnt over hele linjen med nedgang på stort sett en snau halv prosent jevnt over. I Finansavisen i morgen så kan du lese Trygve Egnars leder om Svalbard skatt for alle. Du kan lese hva kredittanalytiker Thomas Eidsen i SEB tror konsekvensene vil bli av Evergrande-kollapsen i Kina. Det blir børsintervju med Fredrik Bjelland, som er bull på kinesiske aksjer. Du kan lese om rådyre villasalg på Gimletoppen i Oslo, som kanskje tyder på at ting skjer i det øvre prissjiktet her i hovedstaden. Og så kan du lese om at det ikke lenger er Apple, som er oljefondets største enkeltaksje, og hvilken aksje som har inntatt tettposisjonen. Det finner du også i avisen i morgen. Det var vår sending på denne mandag 29. januar. Tusen takk for at du så eller hørte på. Vi er tilbake igjen her i morgen 08.55 med Børsmorgen, og så blir det økonominyhetene 14.30. Da kommer Bård Bjølgerud i Colliers, som skal gi oss siste nytt på hva som skjer i næringseiendomsmarkedet. I mellomtiden så får du som alltid siste nytt på FA.no. Mitt navn er Marius Lorentzen. Jeg håper du får en riktig god mandag videre og en god uke. Vi ses.